Så, kjære landsmøte, skal vi over på et nytt dagsordenspunkt, nemlig punktet om arbeid i partiorganisasjon og valgkampen. Og det er for meg en stor glede å gi ordet til vår kjære partisekretær Kjersti Stenseng. Vær så god, Kjersti. Ordet er ditt. Kjære landsmøte, gode partikamerater. Denne landsmøtehelga skriver oss historie. Historia om alle dem vi er til for, og om hvem vi er. Historia om fellesskapet som skal ta Norge ut til krisa og inn i framtida. Det er mange myter om arbeiderbevegelsen. En bevegelse med legender og historier om maktskikkelser med politisk sprengkraft. Det er lærdom i historia om dem som var før oss, dem som bygde landet. Men om dere kjenner på ærefrykt, så kan jeg fortelle dere at dere allerede er historiske. Dere er en del av Arbeiderpartiets første digitale landsmøte. Og måtte det bli det siste. Og savne så å være ihop. En god klem etter en lang dag med debatt. Ta en øl og jobbe for å vinne delegasjoner over på de side. Kjærligheten i uenighet, og samtidig legge de store planene ihop. Men vet du hva? Vi skal stå i dette. For oss vet at det Norge nå trenger, er Arbeiderpartiet på vårt beste. Denne helga besøker oss dere hjemme, ved kjøkkenbord, i stugu, på hjemmekontor og i små kohorter landet rundt. Et sterkt symbol på hvem oss er, og hvem oss er til for. Oss er av og for vanlige folk spredt rundt i hele landet. Flere tusen frivillige, tillitsverde og lokalpolitikere. Nettopp det er å ha støtt vår styrke. Vår politikk er ikke laget av en elite. Den er tenkt, levd og skapt av våre folk. Og det er slik hverdagsutfordringer blir vår politikk. Politikk som sikrer at vanlige folk i hele landet kan oppleve trygghet og framgang. En visshet om at Arbeiderpartiet er på vakt og støtt på deres lag. For mine gode venner, alt for lenge har oss sittet i opposisjon. For langt fra makta. Når generasjoner til partifolk tidligere har gjenreist Norge, så skal oss nå gjenåpne samfunnet. Bygge landet på ny. Vårt program er vår plan. Ingen andre har de samme ambisjonene. Ingen andre har den erfaringen oss har. Ingen andre har vår kobling mellom hjerte og handling. Oss lover en ny start for Norge. Dette tiåret er vårt. Dette tiåret skal oss styre. Dette tiåret skal bli vanlige folk sitt tiår. Og ser oss at denne ti år så har nye skikkelser blitt historiske i arbeiderbevegelsen. 22. juli 2011 rammet terroren oss. Arbeiderbevegelsens nye helter er AUF. Kjære landsmøte, jeg vil fortelle dere om AUF, som har tid tilbake den vakre øya og det politiske verkstedet som vennene deres ble skutt for å tro på. Jeg vil fortelle dere at AUF krever et oppgjør mot ekstremisme, og at oss alle støtter dem. Jeg vil fortelle dere om et AUF oss er stolte av, som former framtiden. AUF er alle våre helter. Oss er fellesskapet. Og nå sier oss at nok er nok. Etter 8 år med høyrepolitikk er forskjellen større mellom folk og mellom by og land. Det siste året med korona har forsterket ulikhet, vist hvor sårbare oss er når de på toppen ikke har gjort nok for å lime samfunnet ihop.
Hundretusener opplever urettferdighet og usikkerhet. Og gode venner, dette er djupt alvorlig. I dag starter en forsiktig gjenåpning til Norge. Men nå vet ikke kan hverdag som venter folk på den andre siden til krisen. Mange har vært permittert lenge. Noen har ingen jobb å komme av denne til. Og når det er kø utenfor fattighuset, ja, så er statsministeren sitt svar kanskje de ikke hadde råd til mat før heller. Skal vi klare å snu dette, så trenger vi fagbevegelsen med på laget. LO som støtt har kjempet for vanlige arbeidsfolk. Kjære Peggy, da oss mistet Hans Christian, så var det rett og slett helt jævlig. Oss gret ihop med døkk. Og jeg lover det at oss skal fortsette å kjempe for det han sto for. Og jeg vil si til deg at jeg er stolt over den jobben du og LO har gjort. At du har ledet medlemmene dine trygt gjennom et ansvarlig lønnsoppgjør. At døkk sto opp når arbeidsgiverne ville presse arbeidsfolk i kne. Oss trøng døkk, og døkk trøng oss. Og det er slik det skal være. Et faglig politisk fellesskap med et felles mål. Nå skal oss drive valgkamp ihop. Færre til stede, mer digital enn fysisk, men noe blir som vanlig. Arbeidsplassbesøk til helsefagarbeideren som skal ha hel fast stilling. Til industriarbeideren som skal bidra til å løse klimakrisa. Og til ungdommen som tek fagbrev ute på lærebedrift. Så kjære Peggy, Mette og Jørn, ihop skal sikre det som Hans Christian var så opptatt av. Og skal ta over styringen til dette landet. Oss som parti er tett på. Og oss er til stede for folk og på vakt for folk. Det er da oss er på vårt beste. Derfor så har det vært tøft for oss alle sammen å ikke være ute blant folk. Et helt år med korona har gitt store begrensninger. Men når utfordringer oppstår, ja, så finner oss også nye veier. I dag gjennomfører oss vår viktigste samling helt digitalt. Og jeg er imponert over innsatsen deres dette året. På stutt tid ble styremøter digitale. Medlemsmøter ble sendt på Facebook. Og 1. mai-appeller ble livestreamet fra mobiltelefon. Koronaepidemi og digitalisering til tross. Til dette landsmøtet har det vært rekordmange innspill til programmet. Oss har i fellesskap utviklet politikk som gjør hverdagen til folk litt bedre. Og at oss har vært gode på det digitale, ja, det gir nye muligheter. Både i valgkamp og i partiarbeid. Da vi møttes i 2017, da var oss optimister. Klare for regjeringsmakt. Sultige på å vekse. I stedet ble det 4 tøffe år i opposisjon. Men oss har jobbet hardt underveks. Fram mot landsmøtet i 2019 så startet oss viktig organisasjonsarbeid. Målet var å senke terskel for å delta, gi medlemmene våre mer innflytelse og en bedre vei inn i partiet vårt. Nå samler oss våre medlemsansvarlige hver måned. De jobber for bedre medlemsaktiviteter, deler erfaringer. Og så lager håndbøker i partiarbeid, videoer, fornyer grunnskoleringer. Alt det er med å bygge entusiasme i partiet. Kunnskap om bevegelsen vår, og det gir medlemmene våre mulighet til å påvirke politikk. Men så har også mye viktig medlemsaktivitet vært satt på vent dette året. Uten mulighet til å være ute blant folk, med færre medlemsmøter, og for noen en høyere digital terskel. Det har gjort at mange nye ikke har funnet veien til Arbeiderpartiet. Det har også gjort at ikke alle trofaste medlemmer har fornyet sitt medlemskap. Sist oss var samlet til landsmøtet, så tok oss noen viktige grep. Oss vedtok nye og forsterket retningslinjer mot alle former for trakassering.
Det har gitt trygghet for å håndtere vanskelige ting på en grundig måte. Oss må fortsette bygge en kultur som forebygger trakassering, som bevisstgjør oss, og som sikrer at folk blir tatt på alvor. Før oss samlet oss til landsmøte, så har vi også hatt debatter om representasjon, om introduksjonsmedlemskap, om hvordan Arbeiderpartiet og AUF ihop kan ivareta et medlemsdemokrati som sikrer tillit og legitimitet. Vår fremtid som parti er avhengig av ungdommen. At ungdommen velger oss. At de neste generasjoner ønsker fellesskapsløsninger og kjemper for mer rettferdighet. Når vi skal ta nye grep om organisasjon i tida som kommer, så må det være for å styrke partiet vårt. For å sikre arbeiderbevegelsens vekst. For oss tek det på alvor når oss mister medlemmer. Medlemmer er vår base, våre frivillige og våre folk. Vårt valgkampmaskineri. Og dette valgåret er en ny mulighet for oss å vekse og inkludere flere i partiet. Til høsten så skal oss bygge organisasjon fra posisjon og belønne våre medlemmer med rød-grønn politikk for hele landet. Og et sterkere partidemokrati, det bygger oss gjennom å få flere med på laget. Breie ut partiet vårt. Gi nye grupper reell innflytelse. I dag har over 15% av Norges befolkning en eller annen funksjonsnedsettelse. Mange blir ekskludert fra fellesarenaer, får avslag på jobbintervju og er mer utsatt for vold og trakassering. Og se vårt ansvar bevisst. Utvalget som Anne-Marit Sæbønes leder har jobbet hardt det siste året. Og takket være dem, så har oss utviklet et partiprogram som sikrer flere grupper retten til et likestilt og åpent samfunn. Og oss fortsetter arbeidet med oss selv. Oss må senke terskelen for deltakelse i partiet vårt. Bli mer tilgjengelige for alle. Og du har kanskje lagt merke til det. For første gang kan du få teksta hele landsmøtet. På sendingen vår på YouTube så er alle taler og alle innlegg tekstet. Det er et viktig steg i riktig retning. Men vegen i mangfoldsarbeidet er lang. Samtidig som nesten 18% av befolkningen har minoritetsbakgrunn, så var kun 5,6% av dem representert på våre lister ved lokalvalget. Minoritetsutvalget vårt, som du, Mani, leder, har jobbet for større deltagelse. Flere medlemmer, flere tillitsverde med minoritetsbakgrunn. Jobben har så vidt startet. Resultatet vil vi se på listen ved neste kommunevalg. Og heldigvis har nødt til å døke 10 stafettpinn. Og allerede i høst kan vi få inn nye folk på Stortinget. Som Lubna fra Hordaland, Kamsi fra Oslo, og fra Akershus, Mani selv. Og skal også ha flere fra fagbevegelsen inn på Stortinget. Etter målrettet arbeid gir det stor motivasjon å vite at oss til høsten kan velge inn rekordmange faglige stortingsrepresentanter fra Arbeiderpartiet. En dobling i gruppa vår. Som Trine Lise fra Oslo og Handel og Kontor. Steinar fra Sør-Trøndelag og Fellesforbundet. Og Åse Kristin fra Møre og Romsdal og Fagforbundet. Tettast på hverdagen til folk, ja, det er våre lokalpolitikere. Døkk viser ansvarlighet i posisjon og i opposisjon. Hver eneste dag. Den tette kontakten også hatt med alle døkk gjennom dette året, har gjort Arbeiderpartiet til garantisten for en rettferdig krisepolitikk. Spesielt våre ordførere. Dere har stiget i krisa, trygget hverdagen til folk, til et enormt stort ansvar. På vegne til en hel bevegelse så bygger dere tillit, viser ro der andre er fortvilet. Tusen takk. Norge etter krisa trenger fortsatt Arbeiderpartistyrte kommuner. Og gjennom langsiktig alliansebygging, gode relasjoner, og politiske resultater
så har dere sikret posisjoner. Oss leder de største byene og de minste kommunene. Industribygda og pendlebyen. Kystsamfunnet og landbrukskommunen. Fra Marte på Utsira til Raimond i Oslo. Oss er partiet for by og land. Valgseier i høst, det er første steg på vegen mot å styrke oss ved neste lokalvalg. Få inn flere lokalpolitikere. Gjenvalg til ordførere. Det blir noe av det viktigste oss gjør. Og aller helst så skulle jeg ønske at alle hadde fortsatt som ordførere. Men som gode ordførere så har du også en unik forståelse til politikk i praksis. Verdifull erfaring som oss trenger på Stortinget. Derfor så skal oss drive valgkamp for å få inn Jon Ivar fra Østfold, som er ordfører i Fredrikstad. Marte fra Hordaland, som er ordfører i Bergen. Og Marianne fra Finnmark, som er ordfører i Hammerfest. Og for ikke å glemme ordføreren der jeg bor, Rune fra Oppland i Nordfron. Når vi skal ut i valgkamp, så har vi med oss et lokomotiv som aldri går på tomgang. Oss har en gjeng som farger landets skoler røde, som er best på digital kampanje og ivrigst på aksjoner. Kjære Astrid, Sindre og Gaute, mange stemmer for første gang ved dette valget. Og ihop med AUF så skal oss kjempe for at ungdom legger Arbeiderpartiets stemmeseddel i valgurna den 13. september. Da må oss få inn våre ungdomskandidater, som Camilla fra Vestfold, Even fra Hedmark og Tobias fra Akershus. Det siste året så har nok lokalsamfunnet vært viktigere for oss. Og hverdagen oss før tok litt for gitt har vært satt på prøve. Det å få gi barnebarna en klem, spille fotball med klassekammerater, gå på kino. Ingenting har vært en selvfølge. Og når utfordringen har kommet nærmere folk, ja, så må også våre svar gjøre det. Valgkampen blir lokal, og den skal handle om det viktigste. Trygge hverdagen for folk. Våre dyktige stortingskandidater skal ut og kjempe for sitt mandat på nye måter. Og hele laget skal være bakkemannskap for døkk. I lokalavisa, på Facebook og i trygge kohorter på arbeidsplasser og på stand. Og oss må bare lette oss inspirere til våre gode partikollegaer. Anette, som har hatt over 120 digitale innledninger siden mai i fjor. I det digitale så finnes det ingen kommunegrenser, ingen smitteregler. Oss kan nå bredere ut, og det har du utnyttet. Så byr også digital kampanje på noen utfordringer. Den digitale hverdag krever ja- og nei-svar. Krever at du fanger oppmerksomheten til folk på sekund før du blåser videre. Det krever at oss komprimerer politikk til fengende overskrifter og enkle løsninger. Det utfordrer oss. Det utfordrer også den politiske debatten. Og jeg tror mange gruer seg til å møte det tøffe debattklimaet i kommentarfeltet, i ulike nettgrupper, på sin egen profil og i nettavisen. Og det startet med prosjektet Nei til netthets, som du, Maria, ledet. Og det har nå vært aktive nettivister i alle fylker. De skal stå ihop med våre frivillige og kandidater i krevende runder i digitale diskusjoner. Vi skal stå opp for det vi tror på, men minst like viktig, vi skal stå opp for våre partikammerater. Og mye kan jo også bli litt teknisk i en digital kampanje. Men de viktigste personene sitter ikke på Stortinget, heller på partikontoret. Den viktigste personen i digital kampanje, ja, det er du. At du liker, kommenterer og deler dine hjertesaker. Jeg har lagt merke til så mye kreativitet. For eksempel roseaksjonen til Frode, ordføreren vår i Gjesdal, som i stedet for å ta med seg roser på husbesøk, har tatt med seg roser ut på tur, og dele bilder flittig. Så har jo lokalavisen vært viktigere, spesielt under krisa. Der skal oss være.
Nasjonale saker må brytes ned til lokale budskap. Slik blir vårt prosjekt relevant for folk. Slik førstekandidaten vår i Sogn og Fjordane, Torbjørn, som ihop med Ola, ordføreren vår i Kinn, er på i lokalpressa forsvare EØS-avtaler som er avgjørende for å trygge arbeidsplasser i fiskerinæringen. Koronavalgkamp vil tvinge oss til å tenke annerledes. Og tek det oss er gode på, og så må vi gjøre det enda bedre. Oss har alle gledet oss til husbesøk, banke på dører, bli invitert inn på kaffe, diskutere saker på dørterskelen til folk. Kålhøb, ja, det blir vårt nye husbesøk. Og det er jo dette vi er drillet på. Få til en god samtale, selv om vi ringer folk midt i oppvasken, middagen, halvdagsrevyen. Og vi kan lett oss inspirere til å bamle, der Tone og Eirik er primus motor, ringer selv, lærer opp frivillige. Her er Trøndelag, der AUF har til lederskapet på ringesentralen med Sondre, Mats og Tonje i spissen. Så skal vi vinne at denne tilliten fra de velgerne som har stemt på oss før, men som nå er usikre. De trenger å kjenne at partiet sitt. Se partirosa. Derfor så skal vi, når det er lov, stå på smittevennlig stans. Synes i røde t-skjorto, under røde telt. Med færre roser, men med flere QR-koder. Færre store samlinger, men flere nære samtaler. Slik Terje i Telemark har gått tur med lærere, med renholdere, folk med egne erfaringer fra psykiatrien, for å høre om hverdagen deres. Slik gir oss folk både kjennskap og eierskap til vår politikk. Bygge flere ambassadører for våre løsninger og vårt prosjekt. Vise at oss forstår utfordringen og har svaret. Fordi folk ønsker et skifte. 7 av 10 mener at forskjellene mellom folk er for store. Over halvparten av befolkningen ønsker mer fellesskap, ikke mer privatisering. 8 av 10 LO-medlemmer vil ha en ny regjering. Oss er klare for et skifte. Oss skal gi folk en trygg jobb å gå til. Oss skal sikre folk trygghet for helsa, uavhengig av hvor du bor i landet, og størrelsen på lommeboka di. Oss skal bygge en rettferdig klimapolitikk som skaper å jobbe og kutte utslipp. Kjære partikamerater, nå vil invitere dere alle med på vår neste historie. Historia om når Arbeiderpartiet vinner valget. Historia om vanlige folk. Historia om en ny start for Norge. Tusen takk.